Crap lyssetting. Du klarer jo vanskelig det å lage videoer om vinteren i Norge. Men det sånn livet når man har bestemt seg for å bosette seg liksom på Nordpolen. Nei, vent. Nordpolen, ikke sant? Jeg bor ikke på Nordpolen. Søsteren min derimot har flyttet til Tromsø. Da begynner vi å snakke Nordpolen. Ja, det er ikke Nordpolen heller, men vi kan låte. Så jeg vet av erfaring at det er dumt av meg å fortelle deg hvilke videoer jeg har planer om å lage. For da ender jeg alltid opp med å ikke lage dem. Men jeg skal gjøre det likevel. Tirsdag neste uke så skal jeg filme en video jeg har hatt planer om å filme nå i et helt semester. En slags Thoughts from Places video. For at de dagene jeg skal begynne på skolen 8:15, så tar jeg et tog som går 7:45 på morgenen. Og jeg har sagt det før at da må jeg stå opp 5:30 for å rekke den bussen som går til stasjonen klokka 6. Det har etter hvert blitt ganske rutine i det. Det er helt greit å stå opp 5:30 av en eller annen grunn. Jeg klarer å la være å sove på toget. For hvis jeg sover på toget, så blir jeg så forvirret at, du vet, det er ikke noe vits å gå på skolen engang. Den teen her er skikkelig varm i dag. Men det er kaldt her. Frys. Arbeidstittelen på denne videoen er tanker fra toget, bare for at det blir en fin bokstavrim. Så får du se hvordan en sånn morgen har vært seg for meg, og kanskje også får vite noe om hva jeg tenker på mens jeg sitter på toget. Hjemme hos meg så er det en uskreven regel om at Apple er onde. Og det er også grunnen til at jeg skulle begynne på grafisk design, så jeg kjøpte meg en Acer-PC i stedet for å kjøpe meg en iBook. MacBook. En grunn var at vi synes Apple er onde, og en annen grunn var at den Acer-PCen har større skjerm. Jeg ønsker meg større skjerm. Men så har det seg sånn at den PCen, den klikker 3-4 ganger om dagen. Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg i det hele tatt gidder å kjøpe meg en PC. Spesielt siden det bare har vært trøbbel. Men her om dagen så drev jeg og redigerte en video. En video jeg var ganske ivrig etter å legge ut faktisk. Det var en venninne av meg som var på besøk. Vi satt på bordet her og malet og pratet og skitt. Det var en sånn typisk video som jeg hadde lyst til å legge ut, hvor du bare får se meg sitte og male, mens venninna mi forteller meg hva jeg skal male. Det er også en sånn video som kan være litt komplisert å redigere da, fordi at jeg hadde sånn 1,5 time med footage. Og så når jeg har på en måte klippet alle delene av videoen, så klikker PC-en. Og det begynner jeg å bli ganske vant til, så jeg hadde lagret for ikke så alt for lenge siden. Men når jeg skrur på PC-en, så er hele fila korrumpert. På en sånn måte at jeg rett og slett ikke kan bruke den om å begynne på nytt igjen. Så må jeg gidde det når jeg har suttet i 1,5 time eller mer allerede og klippet i den videoen, og endelig kunne begynne med det som er interessant, nemlig å sette opp hverandre og passe på. Ja. Så den videoen blir det altså ikke noe av. Jeg vet ikke om Stine synes det er bra eller dårlig, men Stine, hvis du ser på, så fortell meg det. Ja, gud, jeg er så inspirert. Ok, jeg må dra snart da. Men greia er i hvert fall det at jeg hadde lyst til å reklamere på den Acer-PCen, fordi at den er dårlig, og klikker på meg, ja, i hvert fall 2 ganger om dagen, og gjerne 10. Pust. Og eneste grunn til at jeg ikke har reklamert på den, sendt den tilbake og sagt fuck you, dere kan bare beholde den, så kjøper jeg en MacBook, er at jeg trenger en maskin da. Jeg jobber jo på maskin liksom 100% av tida omtrent på grafisk, så jeg kan ikke overleve uten. Det er faktisk den eneste grunnen til at jeg ikke har sendt den tilbake. Men ser det ut som at jeg må det likevel, altså jeg må være uten PC, uten Premiere og Illustrator og Photoshop. Så lang tid som det tar dem å finne ut at jeg ikke får jeg sannsynligvis reklamert på den heller. Jeg må ringe til Acer og si liksom den klikker, og så si dem at send den til oss, så skal vi reparere den, så får jeg den tilbake igjen. Jeg vil ikke ha den tilbake igjen. Eller, jeg vil jo ha den tilbake igjen, og bare... Og alt det her fordi at vi hjemme hos meg mener at Apple er onde. Jeg er ikke sikker på hvorfor vi synes det en gang. Det er den der såkalte dataeksperten, mannfolket, som mener det. Jeg har en idé til en ny speedpaint-video. Blir det bare speedpaints fremover her, eller? Jeg fikk liksom masse lerreter av svigerforeldrene mine i bursdagsgave. Fordi at jeg var inspirert til å male. Nå er jeg fullstendig uinspirert igjen da, så... Det som er greia er at kreativiteten min blir liksom liggende sånn, veldig sånn, den sovner når det er mørket for snø. Hvis jeg skal dra om 5, så må jeg jo sette opp mer te. Vi må ha mer te. Å nei, koppen! Livet mitt. Hvorfor begynte jeg med det her når jeg ikke har inspirasjon til noen ting som helst? Jeg hadde liksom et
fortsette om å lage flere videoer i 2014 enn i 2013, men ok, hvis vi tar vekk adventskalenderen da. Skal jeg lage adventskalender igjen? Er det noen som har noen meninger om det? Hvilken klokke skal jeg følge, dere eller herren? Ja, men seriøst, for å rekke dagens tog så er jeg nødt til å gå nå. Tuller ikke engang.